antes herlet vever I Gundadale leirdegin. Regn, vinter og kalt. Håpi hei vinten I ryggen I fyrre halvleikje. Og der kom åsne til vanda mikla storrandnar, fyrst og løtene av disnån. Andre var fløtene kjem til tvær fynar malmålager tullja I fyrre halvleikje. Men alle bæren reker ikke male. Nutje løykerne hobbelinon, Simon Samuelsen, kjem røsne til gøva støvet, han renner fra ødlån. Men innleikje ikke nøy neft. Som fyrir jeg legger løyer kommer Årstalsfilei mer inn I dysten og særlig I Deibaldstøven hver vant jeg fyr. Her røyner en av nødgjelagernen, Barre Olsen, ser vi skåte. Fyrir mesteren ur håpet får sannest av malmålagene fyrhåleget og skåte fra Lisebarnen fra Benjaminsen fyrir bantum svinna malen og kjem Meinarde Johansen. Andje mal kommer fyrir stedjen. Sattin jeg legger fyrir om nødte gammal og på 6-3 vi hiver hotnaspark. Jakba Borg du vel at gagnet av vinden, skrua bøltene vel I fyrir. Og inn I brosteinen for klemmet matras nekkplass, 8-0 til 6-30. Etter malet finner opp 6-30-leggerne virkelig blåa tannene, og flere fyrer til nærvige det økja. Først det bare Rålsen som kommer å standa vel fyrer inn I brosteinen, men Marcin David I hoppmalen bjerker. Syene sender klemmet matras Jakba Borg av sted. Og etter må Marcin vise størspill. En annen fyrer på 6-30, og etter det bare Rålsen. Men Marcin var en gaur attast skansi tja hobbe. Barre Olsen var en stov høttan. Her røyner han atte kanonna. Hesfer bjergar tvörstræi fyrja mastarnon. Ta var ikke nek hobbe hei a bjóupa og I alpspartnon. Upp 62 verjan hei fullt tæmralda stovna, så da blei ongant I verilega vandamikje. Jalgrum Eltur kom til upp 62 ur K og UR. Og han vusti I løtun at han holdt sikkert verið en fangur fyrir félagi. Hette innleggje som Meinard Johansen vippar upp om skjønnast av røynden og I dystnån. På 36 vinner fyrsta grannadysten I år og hever spatsi I framsfinalna I kappingsni om Løgmanssteypið. Vanalig fotbollslugende vi markeier til Ibe Streymur tog imot I NSÍ. Dømaren Pottla Augustinusen hei utsett dysten holdman tøyma, men lugendene var framvis vanalig da dysten ble brukslaur I gongt. Heimali hei vinden undan I fyrre halvleikje, og det var røysen tøy som kom til tar malmulløkane som vore fire stedjen. Her teker Hans Paulus Samuelsen frusparker 40 metron. Og nu kommer Øvren og Jens I Malnån, Andras Gango må I fotla langt fyrir bjerga. Hans Paule tigger enn fru spark og inn I brosteina for Peter Dam Jakobsen Panna, men bort vi sui nå. Ta 20 minutter I spalter for Ibe Streymur, størsta malmålagan fyrir stedjen. Enn enn fyr Hans Paule på spil, finner hekneslig Arnbjørn Hansen, men skåter fra framherjan om fyrir enn spånd vi sui nå. Einasta virlige røynden til Jesson og Runavík fyrirhalleikje var hetta skåter fra Lisebarnen Christian Høgna Jakobsen. Sjalt om NSÍ hei vinden og ritjen I 17 halvleikje, så det Ibe Streymur som styrer dystnån. Her det Eila Bø som nærvig å legge fyllagsliv framom. Heimali rent I at halda balten I hjørne, og tatt av ferie all opp gong til kjøtt. Kristoffer Jakobsen akkurat og stutter. Enn at vel spalt all opp tja Ibe Streymur. Men han mangler den sønneste fauteren å sette balten I nede. Anjemal kommer I vanlig lagtøyne, tog molin gjør det omtøst, tverfer I 15 minutter. 20 minutter lagt av langt og lagt henne. Og I rekkenen sender Hans Paule bøtten inn I brostein, her Arnbjørn Hansen skaller bøtten I svøren, gang og hiver anka møllaga, 8-0. Heimali fikk han gilt av møllaga til økja, da 5 minutter lagt av 17 halvøyke av langt og lagt henne. Einar Hansen hiver hånden av bøtten inn I brosteinen, og dømaren Pottl Augustinusen ivast ikke, brottspark. Kristoffer Jakobsen vil sette av kjøta, men gang og hiver lusten av og bjerker. Stått fyrir distraloker NSÍ nær via Jauna. Justnes Hansen kjem til skott, langar til bønt utanfor Brottstein og bøtteren brester ut tvørstreie. Meira hender ikke dystnån, Ibe Streymur vinner 8-0. 20 minutter lagt av dystnån og Bjørn Alfjærs Malverien, Predrag Markovic, vil borne av Øtle, vi skia. Og I hans rast sted kommer Ajanara gamle Gustav Hense og han slipper verlig at røyna seg. Tøyde Vujinger som likelig I vann, større part av dystnån og kommer til flere gavar Malmø-lager. Her bjerger Gustav frysparsjonen fra Suna Olsen. 5 minutter etter fyrhåløyde, og Atle Gregersen sender seg også til at det vandalde skåd måtte bli 41 malnån. Nekve vinteren teker balten og snøyde malverjan. 1-0. Sannaste løtene av fyrhåløyde kommer gestene til tverk av rønter, men Gustav Bjarkar. Miskais I 17 halvøyde hever heimali I hotna. Og inn I brosteinen stendte serbiske veierleggeren Bojan Sivic, jaunlegger 8-8. Malet fikk by 41 vaknene løte, og tar gul og kom I østen til negra fynere Malmø-legger. 15 minutter etter dysten, og enn et hodnaspark.
Mellom vinner og fudgen derfra Simon Hansen setter bolten I nettet. 2-1 og verande steppevinnerne av ved ur steppekappingsene. 20 minutter for dette lag fra Víkingur Frysberg, bort utenfor Bjørnalfjørs Brostein. Der har han Sun Olsen som gjort det før, og han gjør det enn affær, sender Frysberg I Bjørnalfjørs nettet. 2-2. Flere mål kommer ikke mannlig løgtøyne, og tog måtte langt løgtøy til for å avgjøre distan. Og langt løgtøyne for Víkingur 2 mål. Først bjerget Simon Hansen ved håndene, lige bare med Vistra Vøtle, samstundet som Víkingur for Brostberg. Sunni Olsen trykker, 3-2. Heimali nær vi jauna løde søttene, men Gessa Turi fullar langt og bjergar. Og I stedet det Sunni Olsen som stafeste Vujinga-serien, han skyter hat-trick. Verande steppavinnerne og Vujinga vinner 4-2 og har spalt seg I fjøringsfinalene. Og her så ørsledene I første omferden om Løgmanssteypið. HBB 6-0-8, Undre UIF 0-8. APK 3-8, Ebbe Streymur NSÍ 8-0, B36 Tórshavn Vestur 3-0, FC Høyvík TP 2-0, og distrimiddel FC Súrøy og Skála var utsettur fyrir. Vevor!